Jeg er klar om 1, 2 og 3. Vi vet at hver decimal teller for hvordan klimaendringene vil påvirke oss. 1,7 grader varmere bedre enn 1,8 grader. Så vi må også kutte utslipp her I Oslo. Men hva kan du og jeg gjøre? Har det egentlig noe å si? En tredjedel av utslippene I Oslo noe du og jeg kan gjøre noe med. I Oslo har vi et klimabudsjett som viser hva vi skal gjøre fremover for å kutte utslipp og hvor store utslippskutt det gir. Nå skal jeg fortelle deg hvordan det funker. Tenk deg at dette CO2-utslipp, og dette her tid. Nå vi her. Vi har kuttet en fjerdedel av utslippene siden 2009. Men målet vårt I 2030, det her. Oslo har et veldig ambisjøst klimamål fordi vi skal ta vårt del av ansvaret. Men hvordan kommer vi oss dit? Vi vet at 90% av utslippene I Oslo kommer fra forbrenning av plast I avfallet, fra ulike maskiner som gravemaskiner og traktorer, og at halvparten av utslippene kommer fra veitrafikken. Dersom vi fortsetter som I dag, vil utslippene se sånn her ut. Og dersom kommunen bytter ut alle sine kjøretøy til å være elektriske, så kommer vi hit. Hvis næringslivet gjør det samme, så det her vi havner. Men da står vi igjen med omtrent halvparten av utslippene fra veitrafikken, og det det personbiler som står for. Det betyr at hver gang du og jeg sykler, går eller tar trikken, så har det faktisk noe å si. Sånn ser vi nærmere på alle de andre utslippene I klimabudsjettet også. Og det hjelper oss med å finne ut av hvordan vi skal klare å komme I mål. Vi I kommunen skal gjøre vår del, men vi avhengig av at alle bidrar.